tull. Har vi ikke nok å bruke penger til her hjemme om vi ikke skal sende dem til U-landet? Bevar meg vel. Det nytter jo ikke det der. Det blir jo borte på veien allikevel. De må jo forstå det. Bevar meg vel. Å nei, beklager. Vi har nettopp hatt en stor reparasjon på svømmebassenget vårt, men kom tilbake neste år hvis de... Å nei, jeg har bare kredittkort, jeg. Å ja, jeg skulle så gjerne ha gitt, men mannen min er bortreist, så... Ja. Å nei, det går ikke, for vi har nettopp hatt en stor innsamling til Enersen, altså naboen vår. Han ble 50 år, og så det forklarer seg. Åh, jeg skulle så gjerne ha gitt, altså. Men jeg brukte opp alle småpengene mine på parkometer i byen i dag. Jeg har ikke et kronestykke igjen. Åh, det var leit, altså.